De som hadde tatt turen til Karl Johans gate I hovedstaden I går kveld, de fikk seg en overraskelse da Morten Harket og skuespiller Pia Kjelta dukket opp og sang en duett sammen. Harket og Kjelta de hadde fått I oppdrag å skape mest mulig blest om et nyåpnet varemagasin. Og en som tilfeldigvis var på Karl Johan og fikk med seg opptreden, det var deg, Marit Larsen. Ja. Velkommen til Drillpikene. Tusen takk. Jo, altså, jeg var på Helios og kjøpte en neve med organisk solsikkefrø som jeg skulle ha til middag, da jeg plutselig hørte sure toner strømme ut fra en høyttaler. Ja, du mener at Kjelta Harket sang falskt? Nei, det var Marion Ravn som sang live på Radio 1, og de ubehagelige tonene de strømmet ut av Tivoli-radioen I butikken. Ja, hva skjedde da? Det som alltid skjer når jeg hører nasal vokal og falske toner. Jeg blir svett I T-sonen I fjeset, og så får jeg gåsehud på stumpen. Ja vel? Ja. Det var derfor jeg gjorde det slutt med Marion Ravn. Jeg innså at jeg aldri kom til å få meg kjæreste hvis jeg hadde konstant gåsehud på baken. Nei, for hvem vil være sammen med en gåserumpe? Ja. Ok, så du gikk ut på gaten igjen, eller? Selvsagt. Og det var da jeg fikk øye på Morten Harket og Pia Kjelta. For Morten og jeg har møttes flere ganger over en organisk kopp med varmt vann for å diskutere blant annet spillkornets posisjon I samfunnet. Ja. Et meget interessant tema som jeg aldri blir ferdig med å diskutere. Ja, det så spennende at det... Fy! Ja, og nå fikk du se meg engasjert. Ja, riktig. Ja. Men synes du de sang fint sammen da? Helt ok. Jeg ble ikke solgt for å bruke et folkelig uttrykk. Ja, jeg veldig folkelig av meg. Mm. Jeg har for eksempel kjøpt pølse på bensinstasjon. Ja, det har jeg. Ja. Med ketchup. Sennep. Ja. Og løk. Ja. Ja. Men det brant veldig I munnen. Mm. Visste du at Pia Kjelta kunne synge? Nei, faktisk ikke. Helt frem til nå så har jeg bare sett henne I den filmen der hun får masse harde klemmer av en mann som ligger oppå ryggen hennes I sengen. Ja, det ser morsomt ut. Han dunker og han gnir. Jeg tror mannen I filmen klødde veldig på magen, og så brukte han ryggen hennes som kløpinne. Og det var lurt, for da sparer man miljøet, I og med at kløpinner som oftest laget av tre. Ja, det var lurt. Ja, men da kan vi konkludere da med at duetten mellom Harket og Kjelta har funket. Absolutt. Ja. Marit Larsen, takk for at du kom hit til programmet, og god helg. Tusen takk.